Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom og serien min Nina Syrom. Dette er den fjerde og siste filmen i serien hvor jeg viser deg hvordan du syr denne anorakken Union 1045. Denne serien er jeg veldig stolt av å ha fått sponset av Stoffdronning, som altså stiller med rabatt på både mønster og stoff til de som ønsker å delta når dette går live. I denne siste filmen så skal vi sy sammen hele anorakken. Og du kan gjøre noen valg som jeg har gjort, for jeg hadde planlagt å ha snøring i livet på den med maljer. Men det tok jeg og ventet med helt til slutt, sånn at jeg fikk prøvd anorakken først. Og da så jeg at for min del da, så var det helt unødvendig. Så det er jo egentlig opp til deg om du ønsker å sy på det først eller sist. Jeg anbefaler kanskje sist, sånn at du får testet om det er virkelig sånn du vil ha den, og ikke minst sånn at du får plassert livet, og der hvor du vil ha da anorakksnoren, på riktig høyde. For det er jo på en måte bare gitt av mønsteret, og vi er jo alle litt forskjellige. Det er at hvis du ønsker å bruke maljer, så kan du tenke at, å nei, det får jeg ikke til midt inne på stoffet, sant? Fordi at du er vant til å bruke tang, eller denne delen som du bretter sammen, som ligger oppi boksen, eller den lille esken som du kjøper sammen med maljene. Men det kan du altså. For den delen i plastikk, som er for å klipse sammen maljene, så du kan bruke hammer på, den kan du klippe i to, der hvor den er hengslet. Den plasten er tynn. Og så kan du klare å stikke den inn over og under, holde det helt jevnt, være forsiktig og bruke en hammer, og dermed så kan du helt fint slå inn maljer midt fremme på anorakken, hvis du ønsker å ha maljer i stedet for å sy knapphull. Og en annen ting da, det er at når du skal sy på båndene på innsiden, så da blir dette løpegangen din, rett og slett løpegangen, så vil jeg markert opp med et kritt og tegnet rundt. Og hvis du bruker en tykk tråd, som en toppstikning, da vil jeg sydd den med retten ut, så da vil jeg altså markert meg opp fra utsiden av anorakken og laget en krittstrek rundt hele, sånn at du følger streken når du syr, og så posisjonerer du løpegangen riktig på innsiden. Og det er en veldig grei måte å gjøre det på. Hvis du ikke bruker en toppstikning, bare syr med vanlig tråd, så kan du fint gjøre det med vrangen ut og løpegangen opp mot deg. Men igjen så vil jeg da posisjonert denne løpegangen ved å tegne en krittstrek, og kanskje til og med brukt en sånn limpenn for å posisjonere den, eller nåler. Ok, nok om det. Nå skal vi i gang og sy ferdig hele anorakken. Nå skal vi sy skuldersømmene, så legg sidepanelet rette mot rette på bakstykket, sy skuldersømmen og kast over. Igjen så har du god tid, du trenger ikke stresse med dette. Gjør det samme på andre skulderen. Nå skal hetten festes til sidepanel og bakstykke. Jeg liker å begynne midt bak og la merket treffe merket, altså midt bak på hetten treffer midt bak på ryggen. Og så fester jeg meg ut til hver side med klips, eller du kan bruke nåler.
sy sammen. Og igjen gjør dette rolig og forsiktig, og pass på å bruke ditt faste sømmer nå. Jeg bruker 1 centimeter her. Da hetten sydd fast i sidepanelet, og jeg skal kaste over nå på innsiden. Det kan du gjøre enten med en overlock, som jeg skal gjøre, eller med zigzag. Og når det gjort, så kan vi gå videre. Sjekk også at det ser bra ut rundt hele. Nå skal jeg sy en stikning på det sømmene, og jeg bretter sømmene vekk fra hetten, og ut mot skulderen. Og jeg syr altså da igjen med en toppstitch-nål, tykk overtråd, og stinglengde på 4 millimeter. Dette gjør jeg rundt hele hetten, og tar det rolig og forsiktig. Når stikningen er ferdig, så er øverste del av anorakken ferdig. Nå skal vi jobbe med lommen. Den har jeg kastet over rundt hele, og jeg har markert
der hvor innsnittene skal gå til, og der hvor jeg klipper nå, der markerer jeg bare opp på skrå, sånn cirka 45 grader. Så klipper du ned til den markeringen, altså prikken på lommen. Og så bretter du ned på baksiden, rett ned, sett nåler eller klyper, og du bretter rett inn på siden. Når du har gjort dette, så skal du tilbake til symaskinen og sy en søm 2 millimeter fra den innbrettskanten rundt hele den lille firkanten som vi nå har brettet inn. Det holder på plass stoffet. Akkurat rundt der. Og nå som det er sydd, så skal vi altså brette inn sømmene til baksiden og stryke det flatt. Og det har jeg gjort her, og nå skal jeg feste lommen på forstykket, og der har vi markeringer til hvor lommen skal festes. Og vi skal sy den fast fra retten. Og jeg bruker da en sånn stiftlim, eller limpenn, for å lime dette fast. Du kan også velge her å bruke teip, eller selvfølgelig knappenåler hvis det går gjennom stoffet ditt. Nå bare renklipper jeg, for det var kommet en liten skjevhet akkurat nede der med glidelåsen, så nå klipper jeg sånn at det blir helt rett og pent. Og da er jeg klar for å montere fast sammen forstykket med lommeklaffen og med den øverste delen av jakken. Lommeklaffen har jeg jo strøket, vrange mot vrange, sånn at den er helt flat. Og for at ikke det skal forskyve seg her nå, for her blir det mye lag, så fester jeg med klips før jeg fester overstykket. Og jeg sjekker også det at lommeåpningen kommer til syne. Og nå legger jeg toppen på plass med hetten og glidelåsen, og pass på nå at glidelåsen kommer helt nøyaktig i midten av arbeidet, sånn at ikke den blir skjev når du har på anorakken. Og jeg fester videre med klips, sånn at det holder seg på plass. Og det er her det nå er viktig at glidelåsen var sydd fast 1 centimeter overfor for nederste kanten, fordi at nå skal du altså sy denne sømmen med 1 centimeter sømmen igjen, og da vil du ikke at nålen skal komme i konflikt med den metallstopperen på glidelåsen. Du skal sy en rett som over der, og deretter kaste over, og den overkastingen anbefaler jeg egentlig å ta på en zigzag, fordi at der er stoffene nå så tjukke, og så masse bretter og sånn. Men du kan jo selvfølgelig prøve en overlock, men jeg valgte å gjøre det på en zigzag etterpå.
Så må du brette ut og sjekke at du faktisk kommer ned i lommen, og det skal du fint gjøre så lenge du har lagt til 1 centimeter sømrom rundt hele lommen, så skal det altså funke helt topp. Nå syr jeg en zigzag langs hele den sømmen som jeg sydde. Og når det er gjort, så tar jeg bare et sånt lite triks. Akkurat der hvor lommeklaffen går ned i ermåpningen, der syr jeg bare helt ytterst, la oss si en 3-4 millimeter fra kanten. Der syr jeg den fast på begge sider, sånn at det ikke blir noe krøll når jeg skal sette inn ermet. Nå skal vi sy belegget fast på bakstykket, og det gjør du for å legge belegget rette mot rette. Og vi skal ikke kaste over det enda, for det skal vi gjøre etter vi har sydd den ene sidesømmen. Sy fast med vanlig stinglengde og riktig sømmånd. Nå syr du den ene sidesømmen. Det spiller egentlig ikke en rolle hvilken sidesøm du velger å sy. Vi skal sy den ene sidesømmen, og så skal vi etterpå kaste over belegget. Sånn, det var den ene sidesømmen tatt. Og da kaster vi over belegget, og jeg har kastet over sidesømmen også. Og nå har jeg kastet over hele nederste kanten på jakken. Jeg tok også og strøk opp disse 3 centimeterne på forstykket. Og nå syr vi sidesøm nummer 2, og etter den er sydd, så kaster vi over. Og da syr jeg zigzag over kanten her faktisk. Nå syr jeg stikning rundt hele kanten nederst. 4 millimeter stinglengde, toppstitchnål og tykk tråd. Og når du har gjort det, så klipper jeg faktisk et lite hakk i sømmene, så jeg kan brette de 2 sømmene fra hverandre i siden.
Da blir det ikke så tykt helt nederst, dette må over så mange lag. Så bare fortsett å sy rolig og forsiktig. Jeg kjører dette i fortefilm, for dette tok lang tid. Så når du har kommet rundt og festet, så skal du sy en stikning til, som da er 3 centimeter inn på jakken, sånn at du får festet hele belegget med stikning nummer 2. Så du fortsetter med lang stinglengde, 4 millimeter, toppstitchnål og tykk tråd. Jeg kjører dette i fortefilm, for dette også tar veldig lang tid. Så bare sy rolig og forsiktig, det er ingen konkurranse. Nå skal vi sy ermet. Jeg markerer alltid med en kryss, det som er bak på ermet, på innsiden, og jeg har strøket opp den nederste kanten, og jeg har kastet over allerede. Så jeg skal sy altså ermesømmen sammen, og det gjør jeg med en rett søm, og så kaster jeg over med overlock etterpå, eller du kan bruke zigzag. Når du har gjort det, så pleier jeg å vrenge ermet, sånn at det er rett, og så har jeg anorakken foran meg, og den er vrengt. Og så finner jeg X-en min, altså det som skal være bak, og da plasserer jeg ermet på riktig sted. Ermet fester du med knappenåler eller kliper, og det kan være at du må jobbe litt med ermet for å få det på plass. Jeg må som regel alltid litt sånn frem og tilbake og justere både her og der for å få det til å sitte på plass. Men bruk markeringene sånn at toppen av ermet sitter på skuldersømmen, og ermesømmen er i sidesømmen, og så jobber du det derfra og rundt. Når du skal sy ermet nå, så er det mye stoff, og det er et ytterstoff. Dette er ganske stivt, så bare igjen, jobb rolig. Vi er jo igjen tilbake til vanlig nål, 2,5 mm stinglengde og 1 cm sømmål. Rolig og forsiktig rundt hele. Når du har gjort det rundt hele, så kaster du over. Så enten med en zigzag eller med en overlock.
Ta en titt og sjekke at det ser greit ut, at det ikke er blitt noen krøller rundt i sømmen. Det skal ikke være noen sånne små legg eller rynker. Det skal sitte helt pent i. Her kan du fremdeles justere, så gjør det så du er fornøyd. Nå skal jeg ta og legge opp ermet, og da klipper jeg hakket i sømmene, sånn at jeg kan brette det hver sin vei. Og så syr jeg først en stikning nede, rundt hele, toppstitchnål, 4 mm stinglengde og tjukk tråd. Og det er her du skal passe på nå, for hvis du skal ha strikk i, så skal du være forsiktig når du syr stikning nummer 2. Da skal ikke stikning nummer 2 gå rundt hele ermet, da skal du la det stå åpen, kanskje 3 cm, altså 1,5 cm på hver side av sidesømmen. Den lar du stå åpen, så du har muligheten til å tre strikken igjennom. Jeg har ikke gjort det, for jeg valgte å ikke ha strikk i denne. Men du kan absolutt ha strikk, det blir bra det. Her du begynner litt forbi sidesømmen og stopper igjen litt før sidesømmen, så du får muligheten til å tre inn en strikk hvis du vil ha strikk, og så syr du igjen det lille hullet etterpå. Har du vært med meg helt til nå, og har du sett en ferdig anorakk?
Det synes jeg gøy. Jeg har jo veldig lyst til å se det, hvis du har sett en anorakk. Så tagg meg gjerne på Instagram med Nina Syrom, eller hashtag Nina Syrom, så følger jeg med der, eller på Facebook, det kan du gjøre det samme. Jeg håper du synes at dette har vært en fin serie, og jeg håper at du har lyst til å gi meg en tommel opp. Det betyr kanskje ikke så mye for deg, men for meg så betyr det mye. Og en tommel opp kan plutselig bety at det kommer kanskje litt lenger opp i et søk en gang, hvis noen søker etter søm på for eksempel denne anorakken. Så det setter jeg stor pris på. Jeg har lyst til å ha flere sånne samsømmer. Og da vil jeg gjerne ha tips fra deg. Så hvis du har noe du tenker hadde vært et fint prosjekt i en samsøm eller et sånn type sykurs, så vil jeg gjerne høre fra deg. Og du kan jo kontakte meg på den plattformen du vil, i kommentarfeltet her på YouTube, eller på Facebook-siden eller Instagram. Hvis du ikke har hatt anledning til å være med når dette har gått på en måte live nå, så trenger du ikke bekymre deg, fordi at disse filmene blir liggende ute for alltid. Og hvis du går til nettsiden min ninasyrom.no, så skal jeg samle denne serien i en post, sånn at du lett finner tilbake til det. Og da ligger det nå som en spilleliste på YouTube. Så det er ikke noe problem. Jeg håper at du har lyst til å være med meg videre fremover. Som sagt, gi meg gjerne den tommelen opp. Så ses vi senere. Ha det bra!